Sjelden en norsk artist blitt møtt med større forventninger foran en Grand Prix-finale. På scenen i Moskva framstår Alexander Rybak som en norsk spillemann ispedd moderne pop og russisk folkedans. Uken som kommer avgjørende for en spent 22 år gammel mann fra Nesodden og Hviterussland. Vi klar, Rybak? Ja, ja. Ja? Ja, da. Har vi magi? Det magi? Ja, 5 kilo magi. Bra. Vær så god. Somewhere above the ocean, far from a place we know, there is a tiny castle, all made out of snow. Kabaret møter østeuropeisk ung på musikk. Dette også Alexander Rybak. Han har benyttet tiden godt siden den norske seieren. Og der kommer gitar. Der kommer gitar. For noen uker siden var plateinnspillingen ferdig. Platekontrakter med halve Europa unnagjort. Jeg tror vi begynner å komme i vateret. Det blir russisk. Det blir kassett, dette her. Kan jeg komme inn nå? Målbevisst og utålmodig. Det verste hvis jeg jobber med folk, og så sier jeg, oi, det en ting vi glemte. Vi må jo få endret på dette her. Og så sier de, ja, men ja, vi tar det neste uke. Men hallo, vi lever jo helt frem til neste uke. Vi må jo gjøre det nå. Og ja, det gjelder alt. Og så jeg liker ikke folk som, hva vits med å vente? Med en scenutstråling av de helt sjeldne var det lett å kjøpe eventyret til Rybak. Uken som kommer vil fortelle oss om resten av Europa vil gjøre det samme. Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine. Siste prøve i NRK, før Moskva. Fra han var barn har livet bestått av øving, på fiolin og piano, ikke alltid frivillig. Nei, det var det ikke. Det er jo sånn som mammas, jeg gråt jo mens vennene mine var ute og spilte basket, så måtte jeg øve 2 timer. Hvis du for barn selv, hadde du krevd like mye av dine barn? Jeg er redd for at mine barn sånn som kommer til å sparke en gammel dame i leggen, og jeg kommer til å stå og smile på og se at ja, de får lære selv. Gardermoen, mandag morgen denne uken. Klokken er da 6:30 på natta. Neste stopp, Moskva. Første strategien vel å sove ut når jeg kommer hjem, og så, når jeg kommer hjem, kommer hjem, sier jeg, ja, det jo kanskje litt sånn hjemme. Og så, vet du, så det bare å, det så fin døgnrytme der. Man får lov til å stå opp sånn 11 hver dag. Det perfekt for meg. Vi er nå veldig готовы til Eurovidzinju. I, hva nam skazat, ok? 1, 2, 3. Hello, Moskva! Han snakker flytende russisk. Da går vi inn. Han kom med sine foreldre til Norge fra Hviterussland da han var 4. Ikke dumt når jobben blant annet består i å charmere russisk presse. Next question, please. Ja, jeg må oversette alt som skjer, så jeg bør egentlig få dobbelt lønn. Ты какой высокий, я думал, что... А вы еще даже. Я чуть-чуть подрос. Я хочу тебе пожелать good luck. Plutselig dukker en av Russlands mest berømte popsanger opp, Filip Kirkorov. Han kom hit bare for å hilse på meg, det var jo koselig. Så, bra start. And I don't know for sure where this is going still. I hope for more. Snart klart for første prøve i olympiske arena. På torsdag semifinale, så finale kommende lørdag. For Rybak vil uansett verden aldri bli den samme.
Alexander Rybak er ikke bare bookmakernes favoritt. Norske Dynamo Story har allerede booket Telenor Arena på Fornebu for neste års internasjonale Grand Prix-finale. Det er det man kaller toppen av optimisme.